Hei og velkommen til en ny episode av Omega 365 Release Notes. Ja, og i dag skal vi gå gjennom de generelle oppdateringene. Ferdig, dokumenter, grensesnitt, kontrakter, ressurser, tilgang, hendelser og planning. Så en av de generelle oppdateringene vi har gjort er at det nå er kommet sidepanel på de aller fleste appene våre. Ja, det tenker jeg blir veldig praktisk, for det du ser da i sidepanelet tilsvarer det som du får opp når du klikker på en ID. Så nå trenger du ikke åpne opp en egen app. Du kan navigere deg der i tabellvisningen, og så oppdaterer sidepanelet seg. Du kan jo redigere og jobbe inn i appen også, sagt. Mm. Så har vi også lagt til Group by Folders inn her, som tidligere lå til venstre side her. Og så kan en da velge om en vil ha det opp eller ikke. Ja. Videre så har vi at om en ønsker å legge til en URL i kommentarfeltet, så har vi gjort det litt ryddigere. Om vi trykker save, så ser vi da at URL-en blir mye ryddigere. Han tar vekk det som er bak spørsmålstegn, typisk, sånn som en ser på en enkelt urla, så er det kanskje en veldig lang kryptisk ID, og ja. Den blir rotet fort til visningen. Så det vil jeg se i flere av appene våre, så at man har fått støtte for dette. Samme gjelder også hvis du limer inn e-mailadresser, så vil det automatisk bli en link til å åpne opp e-mail. Mm. Ok, så har vi masse endringer og viktige endringer når det gjelder ferdig. Og en veldig sentral ting er dette med target objects. Når du har en sak, det kan typisk være en punch i systematisk ferdigstillelse, så har en hatt det sånn tidligere at du kunne lage en sak, og så hadde du mange objekter dette i alt. Problemet det var at du klarte ikke å følge opp hver enkelt sak i forhold til det objektet individuelt. Det har du typisk behov for i systematisk ferdigstillelse. Det som vi nå har støtte for er at når du lager en ny sak, og du knytter det mot objekter, target objects, så vil systemet automatisk generere opp et like mange saker. Så det blir en sak for hvert target object. Mm, så kan jeg også velge å legge til relaterte objekter. Ja, etterkant, hvis det er på en måte et objekt som er relatert, men som ikke skal ha noe spesiell oppfølging på ferdigstillelsen av, ja. Så bruker du det. Stemmer. Mm. Så har vi dette med punch, altså på en sak har du nå muligheten for å si at dette er et punch. Du har også muligheten i saksprosess oppsettet å si at dette er alltid en punch item, sånn at du slipper å huske på å hukke det av, men det kan være enkelt andre saksprosesser du bruker, men som allikevel er en punch, så nå har du muligheten til å sette det. Mm. Og så har vi også en lista over alle punch items her. Mm. Og her er den oppsettet, altså hvis vi søker frem punch her nå, for eksempel. Altså her er en del saker som ikke er flagget som is punch item, men her har vi punch items, det er naturlig nok. Mm. Punch items. Så ja. Da flagger du det, så blir det automatisk satt til det når du lager en ny sak. Ja. Så når det gjelder overlevering, altså nå er vi inne på en handover, eller en overleveringsaktivitet, da kan du jo ha en del punch i forbindelse med den overleveringen. Nå er det sånn at du legger til punch items i forbindelse med overleveringen basert på objektet sitt system. Så du har muligheten i hvert fall til å bruke den. Så add related workload based on object system, så er nå kommet inn som en funksjon. Du kan også legge til punch items, og hvis en trykker på add punch items, så får en opp en oversikt over alle puncher som er registrert, og så tikker en av de som er relevante for denne overleveringen. Mm. Inne i objektregisteret så kommer jeg nå direkte inn i et lesemodus. Og så, for å redigere, så kan en huke av for allow edit. Ja, jeg må ikke ta tilgangene da. Mm. Men det som jeg så var at enkelte var litt sånn feiltagelse, kanskje hvis du kom rett inn i denne visningen her, og det var klart for å redigere, så gjorde folk det var en litt feil. Sånn at du må først skru på at nå vil du være i redigeringsmodus, allow edit. Inne på aktiviteter så kan en velge om at den er not applicable, eller hvis den ikke er relevant. Ja, bakgrunnen for den endringen er at det kan være at en kontraktør mener at denne aktiviteten ikke er relevant. En vil jo ikke at de skal kunne slette aktiviteten, en vil ha det dokumentert. Men en kan også flagge den som ikke er relevant. Mm.
Og da dukker den jo ikke opp sånn som på den Scope Items, Scope Explorer-rapportene her. Og mens vi er inne i her, så har vi jo gjort en endring der på punch. Den viser nå kun punch A og B som egne søyler. Tidligere så var det delt opp i de forskjellige saksprosessene, sånn som på Scope Items. Jeg ser en søyle for hver prosess. Men nå er det sånn at vi bare skiller her mellom A og B. Det er det som er mest relevant i denne sammenhengen. Mm. På dokumenter så har vi nå lagt et nytt filter som viser dokumenter som mangler påkrevd felt. Ja. Og det er jo litt praktisk å få en grei oversikt over de dokumentene som man trenger de feltene på. I tillegg så har vi de ikonene sånn som før. Ja. Så det kommer til en ny mulighet når du importerer dokumentplan. Milepæler kan du ha i komma-separert lista i Excel-arket. Så når du importerer herfra, komma-separert milepælslista støttes. Ja. Så er det også mulighet nå til å sende reminders til flere. Mm. Mm. Så her har du hooket av 3 stykker, og de er hooket på at de reviewene er overdue med 20 dager. Ja. Nå er det å klikke send reminder, så får de. Du kan velge å bare sende til review responsible hvis du vil det. Mm. Siste tingen i dokumenter er jo da muligheten for å levere dokumenter mot krav. Så er det sånn at hvis du har levert samme filo tidligere mot et annet krav, så vil han skjønne at det her er matchende fil, så det gjør litt greiere når du da skal levere i forhold til det kravet. Grensesnitt er også en forbedring når det gjelder import. Hvis du skal importere i grensesnittregister, så må du tidligere passe på at du hadde alle disse ID-ene, Responsible ID og Org Unit ID. Nå støtter den at du kan bruke navnene i stedet for, så det gjør det litt enklere. Og så på kontraktsskjemaer, der har vi jo muligheten til å velge å ha en spesifikk kunderapport i stedet for standard VO eller VOR-skjema, eller endringsordre, endringsordre, forespørsel. Her kan du da velge det, og når du da genererer opp PDF-en, så vil han bruke den. Og det vil bli brukt generelt over hele Fjølo her, sånn at det alltid blir den samme spesifikke rapporten som en har definert opp som blir brukt. Når det gjelder ressurser, så har vi en oppdatering på ferieoversikten. Tidligere så var det sånn at vi kunne velge å kun se de personene som hadde en rolle innenfor domenet. Vi har nå forenklet dette mer å forholde seg til org-uniten. Så avhengig av hva org-unit, altså den konteksten du har valgt, så vil den filtrere ut det. Så du baserer seg på home-org-uniten til den personen det gjelder. Og så er det også sånn at det er litt endring i grensesnittet her, sånn at du togler mellom weekly og daglige. Og ja, du kan velge å ekskludere sub-org-unit, sånn at du bare ser på akkurat den org-uniten. For eksempel ikke inkludere kontraktører. Og så tidligere, etter du hadde valgt data her, så måtte du trykke load. Når med en gang du har endret dataen her, så automatisk laster den din. Når det gjelder tilganger, så har vi en forbedring. Mm. Da har vi lagt til en ny modal som gjør det litt enklere å legge til capabilities inne på roller. Mm. Ja. Og så når det gjelder rapport om uønsket hendelse, incidents, der har vi også en kjekk liten sak. Mm. Så nå har jeg muligheten til å legge til hendelsen på kartet. Så ved å sette locational map, så velger du hvor hendelsen har skjedd. Og for å få full oversikt over alle hendelsene på et kart, så har jeg en egen app for det. Ja. Innenfor incidensregisteret, hendelseregisteret. Mm-hmm. Inne på Show Map View, så får du da opp hendelsen der. Så det er litt greit. Og så til slutt her da, så har vi en forbedring i planlegging. Muligheten for å kopiere aktiviteter inn i en plan. Mm. Så her har jeg da markert meg 3 aktiviteter som jeg ønsker å kopiere. Jeg trykker på Copy Activities. Ja. Og da får du opp et valg her når du trykker på den, om du, hva du vil eventuelt ekskludere. Mm. Og måten du velger hvilke aktiviteter du skal kopiere, det er helt sånn standard med å holde inn i Shift og kontroll. Eller du kan jo bare velge en og så kopiere den, selvsagt. Mm. Ja, men det var de viktigste oppdateringene i denne releasen. Takk for denne gang, og så ses vi neste episode.